Jeg bruker bare denne busken til å trene med, for man trenger jo ikke alltid manuelle. Nei, og så kan jeg jo bare daske med dette her, hvor enn du vil. Man trenger jo ikke sånn der leketøy på butikk med navn på kappa. Om slutter på erihe. Altså, trenger du ikke alltid å være opptatt av å operere når man kan trene? Altså, de har jo alltid sagt til meg at det finnes en klinikk på Majorstua. Men jeg vil heller ta trappene opp til, er det Fjellstua? Eller er det Fjellstua? Hva skal man med jakka da? Ute i denne varmen, den er jo brennet der. Det han jo tror vi har blitt kremert hele gjengen. Men jeg hadde jo aldri sjansen på hun der Solveig da. Hun bare gikk og kom med dumme råd om både det ene og det andre. Jeg klarer ikke å holde kameraet i ro engang av å tenke på det der. Kom jo alltid med sånne dumme innblandinger om både det ene og det andre. Han drev å plappere om det. Sitte opp på taket og drev med tren. Det er kråka som skal være på taket. Det skulle hun fått inn i den knollen sin med kråkeskrift da. Ja, men det er helt greit for meg at Solveig er borte. Ute av sine arme mann, arme rikja. Det må jeg meget klart for. Som en kjellen DJ. Ratatatatata. På Det var ikke det jeg sa. Han er Arnfinn Tove her. Hei, velkommen til Karmøy. Det er slutt og film. Slutt og film. Der jeg er det beste lensmann du har her i området. Og så, ja, det var vel kanskje litt amatørmessig i fjor sommer, men nå har dere gått og fablet om, dere andre betjentene, om at den mistenkte i denne saken er Taran Bråten. Men jeg har mye bedre idé å komme med. Jeg tror den mistenkte er at det er helt vesentlig spor i saken. Det er min tofis. Skal du ha en tofi forresten? Drett til trynet her, så bare stikker din tur innom. Hva er det for en fuventulling? Tove, driver den Tove Ulligen ser på jugend. Er det tillit til noen eller ikke? Ja, det var vel et passende innsalg for henne kassadamme borte i kroa. Nei, joker var det. Rema 100. Nei, 1000. 1 million. Ja. Og da kan man jo samtidig på veien trenger ikke å gå inn på et treningssenter for å ta noen burpees. Nei, man kan jo bare på vei opp trapp
leppene bare slipper seg løs med litt sånn der skåps. Ha! Og samtidig så finnes det jo planker her og der hvor man går på fjelletur uten at det er helt plankekjøring. Da kan man jo også ta push-ups, sit-ups og planke.